Vi er nå kommet til Rotsbok, og jeg som bibeltøymon, så vi kallar for gloppa dittnar. Gloppa dittnar inn i Guds omtefotla år, som han har sett ni til okkar. Det innblåste året, og jeg vil nøyde høve av sånn her, og si at det er at akkurat lát det nutja forleie, vi får klare for å give ut en bok som jeg har skrivet om det her, og nå heter Bibelen innblåst av god. Ikke mannaår om god. Det er hendt av signet bok, og vi er ferdig tjokkenen, og vi kommer til Rotsbok. Rotsbok er en intenslig søva. Det er hun. Hun lærer oss om noen øyla tøtninger mye antallet, og hun er en av de vøkre karlagsøvene som vi har i Bibelen. Jeg skal lese ur det første kapitlet, og skal jeg først lese 2. versene. At han døven og dømerne skjøtna av, kom øyne for hungersne i landen. Ta for meg over ur Betlehem i Juda til Moabs land. Jeg bygger her som fremmande ved konsøyne og bavens sånsøyne. Mauren er at Elimelech, kone hans er at Naomi, syner hans er Malon og Kilian. Ta over Efratittar ur Betlehem i Juda. De kom nå til Moabs land og var verande her. Men det gikk ikke så godt til hese familie. Enda kona Naomi kom å få en omettelig stora sorg, og båar sånne koner henne. Det første som hendte, det var at Elimelech døde. Han er kanskje deier, kjøtt at han kom, men vi vet ikke akkurat. Men det stender at synene var finko seg moabitska kvinner til kono, og tar it og misti navnet av henne bostor. Orspa. Det er it Orspa og Ruth. Og så stendet det at hadde jeg bo en 20 år, så døg jo bare skinner. Og nå sitter ansmål etter vi bauen sonarkon og sånn. Hun gjør så av affære høymatter til Israels land. Hun er frakta at det gikk bedre høyma, og at det var bedre, man kan si at det gikk bedre økonomisk, og folk heida bedre, og det var mer få. Og i grøyene og det her, så hun bestemmer seg til at det er høymatter. Det er for så alle trutjar, kjent å genka, men det er ikke et stykke, så sier hun vidt her, at nå skal tid være høymatter. Det skal være høym til tikkere land og tikkere slekt. Men det vil du ikke. Men, og det er grøt og nok alle trutjar. Og for å ta seg om det her, og han tog seg vidt der om det som var vi færest, og det er grøt. Der hadde jo alle mist. Og det var enda så vi at Orspa lett seg ivtale. Og hun sier verme og skjønne farvel, og for høymatter til Moabs land. Men jeg skal lese 15. vers. Så nå sier Naomi vi rått etter her. Hun sier, ta seg om, du sars at hin sonar kona moin færen høymatter til folk sutt, og god søgn. Fær nu
to øysene høymatter, og fylg vi henne sånne konemøyne. Men rått svære, jeg røyner ikke at jeg uttaler meg affære fra det her. Og færre høymatter. Nei, her som to først, her ferje, her som to bosettest, her bosettes det. Folk tøtt skal være folk mot, og god tøyn skal være god møyn. Og vi skal særlig litt merke seg så sørste reglene. God møyn, god tøyn skal være god møyn. Vi har hukst om at her, hva det som gjør er rått til disse støvene så fast, at det ikke til å vike. Og jeg kom til den nye støven, at det må være en veldig vittnesbord, og nå må jeg være fyrt så en god her i Møvapsland. Jeg har også kommet til den nye støven, er jeg alltid at det var mer løyvetjående som vittne i årene. Jeg var ikke kan si at jeg kan få det viss om det. Jeg han til Euron fortalt om den goden som de dorska i Israel. Men det ser hvordan ikke ut til at hun røyner av nøye til å komme og skifte trygg, for hun gjør det motsatt. Hun røyner for at det er høymatter til her som det er, og til den goden som det er dorska. Det kan tidsje så meselig, men det var ganske andre ting som gjør det til. Men det viser som at løyve som hun er livet her, det viser nå det gjør avvokst. Samband med dette skulle jeg lese jeg synes Petrus brev til 4, 3 kapittel. Les om hva verset 1. Petrus brev, 3 kapittel fra verset 8. Som løs til koner, vil tikkere egne månen undergjønner, for at enda at vi ikke vil akte året, kunne være vunner utan år vi er for konas unna. Da tar skjutja røyna abbor tikkere i 8. Tror jeg tikkere vi ikke til utvarstes, latter og avhångt gusta så det klæg, men dolda menneska hjertans. Vi hinner spakkfor og stilla anda. Au for gangelig om prøye, som er god til ekkelig og dørabarst. Så er det her at vid de matan som en kvinna uppvörs var, så kan hon visa nekka fram som er god og et euforgongeligt prøy, og som hon ekkelig og dørabarst. Det gjør en så kraftig en vittnesbord, og det kunne vi alt takka til okkara, og som menn, jeg heter vi løyven om, til det som vi er holdt og medtallig tung. Jeg husker om det her, da man leser om året, det har vært fremhavet og medtallig i skriften året. Salmen 138 og 2 alltid det sier, at Herren er gjørs et navn så størst. Størst har du gjørs navn tøyt. Når størst har du gjørs år tøyt, mer enn alt navn tøyt. Det er årgods, og det er akkurat det her, lusta etter høyre, sier Jesus. Lusta. Akta året. Han sier det, han får ångan å døma, til han ikke kommer å døma høymen, men å frelse høymen. Men året for å døma deg, året er så ometallig kraftigt, og ta fer i kjøkkenen, så ta kiler antasval lika. Ometallig kraftigt. Men her leser vi til at her er noen menn som ikke vil akta året og tar vi at tauner vi et for kona sånne. Det er ometallig størst og dyrabars også. Og det kan være så. Det virkelig kan være så. Vi har sagt som det at det er ikke bjerging for disse mennene. Det vil ikke lusta etter. Det er ikke bjerging. Og så bare løyve tjakonene før det så til Herren. Og det er noe som vi at jeg har lett det der at løyve. Vi leser i brevet til Paulus om at vi vil være lisen av
människorna rundan om oss. Och hatt det samma då. Det är öarna människor och vi kanske hittar öll efter särskilt efter tog som ständer fram och kanske vill göra sig till ett herrans vittne och är det också nu, och är det virkelig gjør noe vi herren. Men så for människorna hitja etter samsværa løyve vid det som man sier. Og hvis det ikke gjør det, så det ikke godt. Så hatt en lærdommer vi får bort til Rotsbøk. Da vi så ferdig til kapittel 2, så begynner han ved at si oss fra om en skillmann til Elimelek som Boas. Og så stender øysene om at Ruth sier vi verme og skjønne om hun ikke skulle fære ut av en ækor og hente ækor. Hente øks opp. Det var så løs i Israel at man lov til det. Så det var skipene som god er givet Moses at han sagt i Israel så at de øksene som fått nyer og de der skjører skulle det ikke skjere så øyelig tatt alt, men som i skilje kantene kunne gå stand etter til de tvatakke og de fremmede. Da ser man vi ungørene, bærene som dott nyer, og øysen de som var etter at han hadde rødt og hentet, og så var det noe etter, det var ikke for etter dem. Det skulle være til de tvatakke og de fremmede. Og det det som Ruth finner vita, og så sier hun, skal ikke fære ut og hente øks. Og hun fære ut, og det vil så til at hun kommer å arbeide ækmen til som skillmannen og til mannene, Boas. Og hun blir øyelig vel medtidsen her. Og han sier ved drongene at hun må ikke gjøre for tre. Det har vi sagt at hun må ikke happe henne. Hun var jo fremmant. Og han ber henne halda seg til kjentene som arbeider her. Og få seg av øtlån tog som vær. Så det settes nere eta, så var han og meter det blodgjør vi henne. Og hun fikk alt. Og det stender at jeg lever av, og hun bærer høymatter til varme og skjønne. Det som er leip. Og hun så offerne av oss nere. Det var morgenen hun vant. Og vi leser, jeg alltid skal lese 20. vers i kapittel 2. Ta fattlån annet sutt, bogsettligere skjev i han, hvordan blir det til at jeg har funnet nøye for egen tøynom, så du viser meg velvilt til at jeg fremmant. Boas svære i henne, nær sagt fra øtlån tøy som to vil være for varme over tøyna, etter at med over tøyn døye. Hvordan to først fra feir og med og føyland og førstle folk som vi kjente ikke fremman undan. Herren lønet her til og i to utgjørst, og løntøyen vil rykelig fra herren, god til Israels, under hvers vondjon til komst, og løyde der lovet. Her rørende å lese, og eller vekker å lese med det. Under hvers vondjon til komst, og løyde der lovet. Ja, hun har sannelig med funnet det rette. Hun har funnet Israels god, og sagt seg sjøl her. Hun har funnet den rette skaparen av øtlån og fredsaren. Vi har betraktet livet av varme og skjønner. Og så at jeg, henne kvinnan, hun er særlig, og han god som hun tror ja, han god, er det sanne god, som hun også vil trykke på. Det er så også om hva hun var åren. Det er så gjør vi det i Jesus brev. Hun var vånleis her i Moabsland. Og det var ikke bare hun. Vi drar ødel vånleis i høymnom. Vi drar ødel høytninger av opprona, øysene vid føringer. Vi var født som høytninger,
Det stender i Efesos kapittel 2, vers 11. Minnes du at dit avur tid som var høytningar i holden, og var kallet øvnskårner av en såkallet omkjæring, som vi gjør i holden og i håndene. Minnes at dit til tøyene stod utenfor Kristus, ute stångt fra borgerrett i Israels, og lyfte sottmalen og fremmant. Utan vevn, utan god i høym. Hetta var støvan gjør rot. De kom ur disse landen, her var ungen vevn, de durska av avgodar, det var bærs myrskur. Og det det enn her som året om Kristus ikke kom. Spyr bare trobarn her som arbeider i middelen, de som livet holdt ut i sånne områdene som det unga det var hors for. Alt når hors evangeliet, i fromskauen og være seg. Spyr bare hvordan jeg har det. Som skulle det, de hadde det godt, de skulle ha fri. De er ikke tvatt. De løy under en fruktelig påtrykk, og de reier så ytterlig andaner, som vi også er til, det sier Bibelen nok. Hon var vannleis rott, men det var en sak så sjøl, så Israels god. Her det øyneste som for oss mennesker som en lød det vi søker inn til Israels god og løyde seg selv og gjøre Jesus Kristus. Vi må komme til Jesus Kristus og bli frelst. Men det ikke frelst av naturen. Vi kom ikke som frelst inn i hendene høy. Frelst er nøyføringer. Det er alt født ved det sint i naturen. Og kommer vi ikke til at vi taker med det. Vi har bøtten ikke lært at taker med Jesus som frelser. Kommer det ikke til det, så vil det komme fram nok så kjørt. At de har vært fallende naturen, og de blir mennesker som er fattelen. Vi er alt fattelen. Tror jeg det Jesus sier, tid må få som nødt. Men Ruth var kommet til Israels god. Det stender så søgnast i kapitlen her, i øren kapitlet, i 20. verset. Ta sier Naomi ved sånne kone søgna. Herren som ikke vil tidsi miskonsøgna kvarser fra tøymen i livet, eller fra tøymen i færnere han sikni han, altså Boas. Og Naomi sier framvis vi henne, hese med nær skiltur jokk. Han løysar jokkar. Det var så løys. Moselev, hun sier til at hvis ikke onker nåddes å selge sine gjør av fatakdom, så skulle en løyser kunne løyse han. Den nærmeste skilmøveren kunne løyse gjørene. Det var også så løys at hvis jeg med over døye, og han ikke bad nåtte, så skulle den neste Bodjansara, et eller annet neste slektene, han skulle teka henne til kone, og den første badne, den første soneren, han skulle råknast som soner til han som deg er. Dette var forskriften her som var et mausoleu. Nå sier hun igjen, han løyser jokkere, sier hun. Det var så løyser at de hadde norsk selt alle hjørne. Det var ferdig til Moabsland, og hjørne var selt. Men de hadde rattet kjøpa natter fra henne som 80 henne. Og kjipene var også så løys under Moseleu at hvis ingen kjøpte hjørne atter, hvis ingen ikke var før og fire, og ingen annen gjør det fire igjen, at kjøpa hjørne atter, så fattel hun atter til anaren som er i seltene. Det er jo trusjar var gynnsk. Eller ikke det er trusjar var gynnsk, for at han er gjørst det, men først av trusjekjønne år til at man råkner for fakna år. Det var særlig år.
Kjenda hvort år var det sabbatsår, og trusinsjående hvort år var og fagnavar år. Og ta skulle gjøren falle atter til han som norska seltana. Så var gibanen. Nå sier vi Ruth at Boas, han løysar i okkar. Og nå får nå vi gongt. Jeg hadde lyst til å lese de første versene i 3 kapitlet. Naomi värmer över henne och säger nu i henne att dötter min skulle inte hjälpa dig att finna hem så du kan se vad det gott. Hygg nu. Hör nu. Boas kvars genton tog vi samma vi. Han skilmar över okkar. Nu i natt kastar han bygga träskplåsen. Vaskat här nu och salva det. Lät det ui och fär om träskplåsen. Men färast det så att män inte färdiga suttja. För han lever i ett och dräcka. Tar han så lägst, alltså då efter kvar han lägger sig. Fär så lite upp kappan vid fötter hans och lägg det här. Han ska ta säga dig vad du ska göra. Och sen det faktiskt senare som är ute av frutjara för kan man säga. Och hon ger akkurat som värmauren säger. Och värmauren lägger inte mest så att hon har kommit. Hon snöjter sig att han har lagt sig och hon lägger sig vid fötterna här. Akkurat som hon är vid bo om. Och det ständer av mitten att med en klockor. Han sätts på sig. Han ser en kvinna ligger vid fötterna. Och i 19 verset läser att detta han säger till honom. Hvor är du? Hon svarar är Ruth tjänast och kvinnotun. Bra ut kappahåll tog i tjänast kvinnotun. Tog är lösare mot. Då säger han Herren signade dötter min. Du har nu vust ännu mer karlög än av att du är inte färren efter hinn unga dronjen kvörst kvatakum eller ruik. Det är en ölla vökor karlögsöva. Vanliga det som oftast det cykel på den måten och vi råknar vid hur ganska vanliga att dronkeren fer alöjta så det är en gent. Och damer alltid sådana söver. Ta där är väkrar. Nu blir allt svansar som är mior. Nu var då. Men ta det virkliga just den rätta åten så det att det åtta väkrasa som här i Lund. Och här var allt just rätta nåt. Här var ungen ausili höjd. Han är glad det som är åren. Men han vet det. Han är inte första lösar. Det är en klar river. Så han løper som av her på nekra måte. Og han sier vi henne, legg det bare atter og ligg her. Og i morgen så skal jeg fære og ta seg vi tutere en annan som løser Arne og Narre. Vi skal få ta seg vi han, og hvis ikke han vil løse det, ja, så er det så. Og vil han ikke, så skal jeg løse det. Og ligger så her i fötter hans her, og han sier selvfølgelig at hun fer Arden, det er løst, at det ljus. Nå er han bensje fire ganske tøyende for genka og slætter, ønsent og slætter og så. Så hun får høyma til å være med og skjønne. Og hun fer fullt kneppe av kottene vissar. Så er han fer Boas leverska. Bøyna vei, den etter. Det stender at han fyrir nian bypostre, og her kommer med en gengant, som han tås om, løysar. Så blir han tutsi at de eldste og settes nyer, og så fyrir han tås av ytter. Og han sier, vi enda løysaren, at hjørna tja Naomi, og at hon er norska seltana, og hon sier, to er løysar. Og han sier, jeg skal løysa henne, sier han. 15 vers sier etter, ta seg Boas, men samstundet som du kjeiper hjørna fra Naomi, kjeiper du henne øysene fra Moabit-kvinnen Ruth, kone hans som deier til arvalod i hans herre, han røysa navn hans herre, som deier
Og så sier løseren, så kan jeg ikke. Så vil jeg spytla min egen arvalod. Og han sier, løs til til jeg skulle løst. Så jeg kan ikke gjøre det. Og så gjør det der nækka som var en sier stendt at ha, og i gamle døven i Israel. At jeg med skulle stafet en løsning, eller avtale byte, så lette han seg skrekkvinn. Og ut i han sier det her, så lette løseren seg ur skrekkvinn. Så avtalen her. At Boas skal kjøpe hjørna, og han skal løse rot og gifta seg rot. Så nå alt i orden og klosselbrittlo på fest. Jeg leser 2 verser 30 her. Han sier 20. verset. Øysene med å bittkvinnerne rot, åndsjå med alons, her vi vunnet meg til kånen til å arve i hans herre, røysa navn hans herre som deir Så navn hans herre som deir ikke skal dødje ut, men det berør hans herre, og ur postri og heimsteg hans herre. Det tid og det vittne om. Ta seg alt folket som bor på seg nå der, og hinner eldste. Ja, det vi vittne om. Herren lette kvinnerne og nå kommer i huset ut, være som Rekol og Leo. Det var som bygde hus Israels. Det var det som valgt og Efrata, og navntøyt var prøys i Bethlehem. Det var bygget alt godt ned i river, Heseberget, som giftast. Og så gjerne stender til at de fikk en sånn. Og 16. vers sier at Nomi tog vattnet og leide fengje og var foster med over des. Det som sånneren tja bo, altså rot. Han lukket som ble ikke verande tja tøymon. Naomi ble foster med over tilhansere, og at han som verilig ble råkna, eller at han som skulle råknas, for at navnet ikke skulle dødje ut. Det var Malon. Men jeg lukket at jeg vil lese attertallene, så stendte det at han var son og Boas og Rot. Det så ikke at Mattias evangelium for eksempel. Men så løs var det lukket at han var son, han var råknet son og Malon, og Naomi tog han foster. Og grankonen skjøtt. Naomi har finnet son, og der gav hun navn og kallet han Obed. Han var feir Usai, feir David. Så hesten Obed, etter lilla vattnet her, han var oppe til David kong. Vi kunne også lese attertallene til Matteus, så gjør vi dette. Jeg aldri at jeg så han om Rot, og hun nekva sannløkere enn da lilla så han, som kunne vi tikne fram her, men jeg aldri at som jeg tidser fram i kvöld, ometelig verkost. Og det her at vittnesboren ikke har vermøverne, at han visker i så løs, at han løyde seg til fredsæren. Og det god gjort å komme til at liv og sorg lov at mennesker virkelig finner god til at trykva og at han frelsaren som vi vet om. Og til Herren signa så det år 4 og hetta kvöld og næsta kvöld så færa vi i første Samuelsbok. Herre, vi takkar deg for det. Du døra bare vår. Vi er det om at du skal og vi som signa til som heter Hårste kvöld. Vi er tjåkon som her og øysene ødlom som sitter lusta, sudja. Det her man en gang til hjärsta. Hette okra øynes av vevn og i løyvno til bådskaperen om Jesus Kristus frelsar okkar. Amen. Så synes jeg vi nummer 408.
Nummer 408. Nyelei leva såleis, må til Jesus elska nu, til ongen gaur som tu. Nei, ongen som tu. At her en sangur som Israel Reiners. Han kanskje ikke så illa vel kjent i hesen, til særlig det som røyker i stytlig man standa, som blitt omøtelig vel kjent av sangen Kjell Reiners. Men det stod og standa nekker Sanchez og Ola i Bøvsen Tjåkon. Og jeg vil gjerne si at det om Ola Reiners, at han var bønt i Norra Dale, og akkurat nå i utvarten, da jeg lustet etter hon och han öjtur hans kampanja. Då fortalte jag nettopp om Norra Dal och komma syndrin och Reiners. Och Reiners var en, man kan säga, en djupt religiös med och en allvarslig med. Men det var inte bara religiositet. Han tror jag Jesus Kristus som sin frälsare, en anfallda bådskap. Sanchen negra sin anfallder. Så hvis jeg synes jeg hentet sangen til Reiners til kvöld, i djøver med Jesu favn, nummer 408.